Laptop y Netflix. Y Los Ángeles. O a pensar que son det. Og hvis dere trodde at det å sitte bak eller foran et barn som gråter 11 timer i strekk det verste som kan skje, tenk om igjen. For det jeg har opplevd tre svensker som skal på guttatur og har drukket 11 timer i strekk. Det blir ganske heftig etter hvert. Men det ikke lov å klage når man sitter på fly og forurenser verden samtidig. Så jeg har suttet stille i båten, fått jobba, fått hørt på høy musikk og sovet litt faktisk også. Ja. Men uansett. Sondre har fortalt meg at det så mange åpninger av blinkende markeder og julet, altså alt med jul, med stor forbokstav. Og jeg gleder meg også som et barn. Skal vi dra rundt på litt julerelaterte arrangement og live that LA Christmas life. Ja. Sondre bare ut og vaske litt husvegger og spyle alt som spyles kan. Og det tror jeg er fordi at han så at naboen gjorde det, og da skulle ikke han være noe dårligere. Jeg har aldri sett han spyle vegger av hus før. Altså, Hollywood Boulevard Karl Johan på speed. Og det det folk flest forbinder med LA Hollywood Boulevard. Ok, hva faen? Det verste var at jeg egentlig hadde litt lyst til å gå inn. Jeg har vært på vintage-marked og kjøpt meg en julekjole. Og ikke en tradisjonell julekjole, men faktisk en ordet julekjole. Men gleder meg til å bruke hver dag hele desember. Ganske bra. Ja, en liten foodie. Når skal vi dra, da? Nå må vi jo kanskje dra snart. Da det to stykker som skal på julemarked. På The Grove, eller på juleåpning, julegrantenning. Og det må jeg innrømme at jeg hadde jo gledet meg veldig til det, men nå føles det litt rart i og med at det har vært 30 grader i hele dag, og jeg veldig sliten og varm. Og så har jeg vært ute og da har kjøpt et lite brød. Og det kostet bare 100 kroner. Så egentlig så ble det bare til å komme hjem i kveld og spise litt brød. For det det beste jeg vet. Og jeg har med nissebrød oppi der, men det skal jeg ikke si enda. For det en overraskelse. At det som egentlig nissen. Men det vet jeg ikke sånn, tror jeg. Har du julestemning? Nei, ikke enda. Men i kveld blir det snø. VIP-plasser på Cheesecake Factory, da. Det goals, altså. Ok, da har vi ventet her i 45 minutter. Og jeg er både kvalm og varm, og har lyst til å gi opp. Men jeg vet ikke om det er verdt det. Julen er lidelse. Ja, det det. Vi begynner tidlig. Ja. Fordi vi har en overraskelse med. Har du en overraskelse? Oh my god. Wow! Har vi? Ja, det. Wow, her så julestemningen. Dette ekstra giret mitt. Jeg tenker at jeg
gidder ikke stå her ett minutt lenger nå, for nå er det... Nå har dere tatt oppmerksomhet, nei... Nå ble jeg litt med å ha drept om det så lenge, jeg ikke si akkurat det lenge. Nå, vi har det. Ok, den juleåpninga, den gikk jo ikke sånn superbra. Endte med at de gikk hjem, vi gikk på butikken, kjøpte alt for mye mat fordi vi var så sultne, og jeg sovna klokka 9:30. Men i dag, jeg hadde egentlig lyst til å dra i dag og se på The Grove likevel, og se på den juletreet, men i dag så skal vi da så til Palm Springs, og det skal ikke klage over, for det er et veldig, veldig fint sted. Og Sondre skal treffe en venninne som skal ta noen bilder og sånn. Så da skal vi bo på hotell med basseng og sånn. Så det skal bli veldig hyggelig. Så skal vi kjøre dit i et par timer. Jeg håper at det er litt jul der også, for det er jo derfor jeg har kommet hit. Og så håper jeg også at jeg får jobba litt, for nå begynner jeg å bli litt stresset fyr. Det er det som er litt vanskelig, balansere ferie og... eller litt fri liksom, fri helg, og det å faktisk også jobbe når hele Norge har sluttet på jobb, når de står opp. Ja, struggles, veldig stor illandsproblem, men jeg har i hvert fall litt ting vi må gjøre, som jeg håper at jeg får tid til å gjøre da, i Palm Springs også. Ja. Blant annet å sortere 2000 kvitteringer. Ok, da er det to natter uten by, så da er det viktig å pakke med sånn at man har nok til... Ja, minst en uke. Våkna i Palm Springs. Allerede Roko har gjort rommet til et bombehorehus. Men det som skjer bak her... Altså... Det lukter litt tiss, men jeg tror faktisk at det er en plante som de bare har, som de har bestemt seg for at det skal lukte tiss. Ja. Jo, men herregud, det ser ut som... Det ser litt ut som prostituert, men... that's my morning face. Så i dag så har jeg bestemt meg for at jeg skal sitte med bassenget i hvert fall. Minst 3 timer og skrive på en ny idé som jeg har. Som jeg tror kommer til å bli jævlig bra, om vi skal si det selv. Anna er veldig takknemlig for å kunne sitte her og ha sol samtidig som jeg... Jeg vet hva, jeg liker egentlig ikke så godt sol, det må jeg bare si. Jeg liker best å sitte i skyggen, og det gjør jeg jo for så vidt noe. Men jeg blir jo litt sur når det blir for varmt, og jeg tror at om et par timer så blir det uansett for varmt. Så da skal jeg gå inn. Det viste meg den nye looken hans når han skal bli forfatter, som han har forfatterkåpe. Ja, og dette er forfatterkåpen. Ja, i stedet for å gå med boblejakke, så må han ha kåpe. Ja, for denne skal brukes i vinterterreng. Mm. Vinterlansering, januar, i Norge. Og da... må det være litt mer fôr. Men du ser det som en blotter, Sandra. Ja, det er bare hvis jeg gjør sånn, men... Men jeg tror kanskje det er en kvinnekåpe, da. Ja, det tror jeg kanskje. Ja. Men det er greit. Jeg føler at nå er han ikke det lenger. Nå er det en forfatterkåpe. Palm Springs er jo liksom litt sånn det Gran Canaria er for, eller Spania er for Europa. At det er liksom et sted man drar for å dø da, basically. Det er veldig fint her, veldig varmt, sånn 30-40 grader nesten hele året. Og i en ørken, og det er ja, sikkert 90% pensjonister som bor her. Så det er veldig fint, veldig rolig, veldig lite. Jeg føler egentlig at jeg bare bodde inne i et litt sånn gated community nå i 2 dager. Altså ikke beveget meg utenfor. Og det føles helt riktig. Men altså, se så fint det da. Men vi har i hvert fall hatt 2 gode natter her. Med basseng. Ikke benytte meg av det. Men jeg har fått gjort masse jobb. Sondre har fått gjort masse jobb. Og jeg har drukket masse brus fra det gratis bruskjøleskapet som de har. Det er jo mye sånn lacroix her da. Det er jo ikke egentlig brus, det er jo bare litt sånn faris. Drømmen sånn. Ja. Så er det bare å få seg en dusj.
komme seg ut i bilen og tilbake til LA. Ja. Jeg skal bare ha en rask fotoshoot. You're doing great, sweetie. Jeg har bare lyst til å komme med korreksjoner. Du må ikke stå rett opp og ned. Du må gjøre litt greier. Men vi er veldig søtte, da. Da skal jeg pynte litt juletre, som forhåpentligvis er oppe i denne boksen her. Oh my god. Tabletop Christmas tree. Oh my god! Det er veldig bra. Det er veldig stor stjerne i forhold til resten av treet. Det er veldig bra. Nei, det var bare en positiv observasjon. Oi! Jeg har hatt det blinke. Nå ser du hvem som er nissen da. Det er litt dumt. Hva? Det er det vesenet, det her som står med gremlinsokker, som er nissen. Er det sånn å forstå? Tusen takk. Nå er jeg tilbake på The Grove uten en million mennesker som står i kø for å se på juletreet åpne. Og i dagslyst er det ikke nok, men nå altså, kan jeg gå inn og se med egne øyne. Det føles veldig rart at man er i sånn tropisk strøk. Skal det være jul? Jeg lar meg ikke lure helt, da. Men, altså, det er ikke stygt det treet der, altså. Det er det flere som... Take som faen. Plastikk. Men det lukter faktisk juletre, da. Det er jo litt godt gjort. Det er hvordan man faktisk gjør. Det er liksom det er litt skjer. Men altså, de kulene er jo større enn hodet mitt, liksom. Det er jo helt utrolig. Utrolig, jeg vet ikke. Men det er litt stilig. Ja. Men i går så la jeg ut en brusblogg hvor jeg akkurat hadde liksom sminket meg og følte at de så litt ordentlig fin ut, da. Og da er det ingenting som gjør meg mer irritert enn at noen kommer og sier «Å, du er så fin uten sminke». Da hadde jeg brukt i hvert fall 45 minutter på å stå og sminke meg og følte at jeg så ganske ok ut da. Men det jeg egentlig skulle vise frem da, var at før helga så skulle jeg bare innom en sminkebutikk for å kjøpe et par småtteri som jeg hadde sett på internett at de hadde. Plutselig så hadde jeg brukt 1500 kroner, men jeg fikk ganske mange gode ting da. Jeg fikk en sånn pakning med masse forskjellige linere, og denne sølv fikk jeg også den nyeste Kardashian-lineren. Som da skal være yellow gold. Ok. Den er jo bare så liten. Får ikke tegnet ordentlig på. Da må jeg begynne å kvasse den før jeg allerede har forbrukt den. Kommer ingenting på. Vet du hva? Den her er ikke bra nok. Jeg må heller bruke denne som faktisk gir farge. Det ser i hvert fall ut som at de kommer fra LA. Litt oversminket, men sånn er det. Her tror jeg det skjer ting også. Ja, stakkars liten. Jeg må få lov å trene så opp når han har så dårlige knær. Når han har blitt så gammel mann. Kanskje må bedre for et. Ja, det er en som har kledd på seg selv. Jeg har fått en ny stil. Du får mange gode stiler. Ta på den røde jakka da, forfatterjakka. Det er ikke mindre eksempel på morgenen.
Jeg ser ut som Willy Wonka. Kan jeg gå med den i dag? Oh my god. Oh my god, det er veldig gøy. Nå har vi kommet oss på The Grow. Og her har vi med en legende som har kledd seg som en blanding av blotter og Willy Wonka. I love it. I love it.